Og Jesu navnet. Og Jesu navnet. Hver hei Jesus gynnt av teologiskola? Augustin. Tar komast vi Peter og tar av fyrste kvitesson og tar komast vi tar at han var avlærder menn. Hvem kjenner disse menn bøkstaver? Hvem har lært å lese og do alt dette her? At tar ikke lærder? Hver det tar å si nekka som helst? Men så stendet det at tar komast vi tar at tar det være ved Jesus. Tar det være ved Jesus. Apostlene ingen av dem for teologiskola og seminarier nekka stedene, å lære nekka som helst. For lærte fra søgnen læremøstere herren sjølven. Og så lærte der Polycarp var lærersvøyner til Johannes, evangeliste. Johannes apostel. Og Irenaeus var så lærersvøyner til Polycarp. Men ingen av dem fører til teologiskola eller seminari eller noe som helst. Det har blitt tekner og lærer og tja og lærer og mostere. Og det har blitt til et liv. Ikke tro jeg å lære dette her. Nå og så fikk du et doktorhøyde og en titel. Og nå kunne du være pastorer. Du var lærter og utbyggven. Hver dette kommer fra? Så er det her viser der Jesus tar 12 apostlene og tarrara læresvøyn og døme Polycarp og så fjæra Irenaeus. Ingen av dem var lært hei vært av noen skola til at utbyggva seg til dette her. Og igjen, hvis det ikke var nei å ta, Jesus sa det ikke for nei ut, eller som nei ut, og apostlene sa det ikke som nei ut. Og ta i Paulus øsne lærte omkran, så tok han visser. Han hei Timotheus visser. Han feres vi noen i Aravus, og så lette han vorska Timotheus være til etter her. Jeg setter til som hyra her. Ta han hørste på Paulus i Aravus, hørte alt som han sier. Ikke av noen skola, men i livsens skola. Jeg har ikke vært av noen teologiskola, og det er prøys jeg gode for det. Jeg har ikke funnet på så slukt bort. Angangsskola. Det er mer nok at elska og øye og kjenne og lære Bibelen. Det er mer så ryselig nok. Nå leser vi 17. Timotheus, kapittel 2, fra vers 8. Det utgave av førske King James. Etter sort, etter innbundet og sart, men signaturene er her. Da kallar det signaturer. Her det 48 suger, du vet det. Og så vil det lagt sammen, så vil det seima sammen. Det er det gjør i Holland nå. Da seima det sammen. Alt prenta. Nu måste jag ta vekk. Boja nu. Og så det her at Nya Testamentet setter fram og en trade for å være andligur eller profeter. Og disse lærte mennene, du ikke så ikke øyne av dem som oppfyller til tradene at være andligur eller profeter. Og jeg tar standa som lærere av det og til fylkja dem. Og Guds ord dømer der. Jeg vet at det ikke kunne virkjenne at koner skulle tia og i samkommet av høyla av.
Altså ikke være lærere, ikke ruse opp og tale fra en myndelaga plass i høver. Så det hverst antallige edla profeter. Tar jo falksins profeter, ikke Guds profeter. Tar ikke antallige edla profeter, det er profeter, så det profeter under gode, sanner. Men tar falksins. Svikaprofeter. Jeg kallar en mann for en svikaprofet i år. Og jeg vet hva det sier, altså. Jeg vet hva det sier. Ja, men du kallar en helvete svikaprofet. Ja, han talar motsatt Guds åre. Ta en helvete svikaprofeter. Hygg. 17. Timotheus 2. Tu tess vegna sonur moin, ver sterkur i nøyene som i Kristi Jesu. Og tei ting som tu hever hørst av mer, medlem mangvittner. Tei som må løyte tu trofastun mannen til, som skulle være føre for å lære annor, øysene. Paulus hei lart Timotheus. Det som Paulus hei lart Timotheus, skulle han løyte øren trofastun mannen til, som skulle være føre for å lære annor. Tar det ødel. Det vil si, Paulus var lærere, Timotheus var lærere, han skulle lære ære menn, tar skulle være lærere i Guds kyrkjo, og tar skulle lære annor. Ødel. Det vil si, lærere i Guds møyne, det er menn. Nu færer vi til 4. Fra vers 34. Late kvinner tykkere halda tøgn ui kyrkjunum. Gjett om klister for munnen. Late der tia ui kyrkjunum. Det er ikke løft tøymen å tala. Et rettelig grøy tala. Og det stender ui Guds åre. Paulus skriver at her til møgnjøtna ui Korint. Det er det som det finko, det er det som det lausu, det er så som det skulle heva det. Det er ikke Paulus møgning. Han sier bøynt at det er bøynt kjæranon. Og så rønner man det, og det. Så man tåler ikke Guds år. Hva tjener man så? Paulus sier øynestande at om man enn vil det toknast mannen, så har han ikke vært tjener i Krist. Tar som falksins profeter og toknast falskjennom i Jesu navn, tar ikke tjener i Jesu Krist. Lette kvinner tykker å halda tøgn i kyrkjennom, det er ikke løft tøymen å tala. Men tøymen bøy at vi under luttne, som øysene lauen sier det øysene, men her det Paulus som sier det øysene brevet, til Korintmønjøtene, og Gud sa for godt å køyre her og i Nye Testamentet. Vers 35. Og om ter vil jeg lære nekka, ta let her spyrja sunnar menn heima, til det er en skam tja kvinnerne tale i kyrkjene. Kvært kom Guds år ut fra tikkun, etla kom ta til tikkun øynans. Han tar seg til kvinner her. Kom det ut fra tikkun. Hver kvinne vil skrive et år i Bibelen. Hver at de større profeten var kvinna. Hver at de lykke profeten var kvinna. Hver av apostlen var en kvinna. Ikke øyn. Det er ikke til at samfunnet bare værsålsen ta. God kallar hva han ville. Og Jesus kom og han valgte hva han ville. Hvis han ville
gjør på at det er fullstendig for kjært, så er han gjør det øvelse, han gjør det ikke øvelse. Han fyllde Guds blueprint i helt fra byrjan av, som til at mæveren setter av valda kvinnene. Kvært kom Guds ord ut fra tikkun, eller kom det til tikkun øynans, så sier han, onkur halte seg være en profet, eller andligan, heldur du være en profet, heldur du være andligan, ta let han virkjenna, at de tingene som skrivet tikkun, bøyene til herran. Så det ikke Paulus her, egne møyningar, det bøyene til herran. Og om onkur veri avvidande, ta veri han avvidande. Du avvidande, og vilt ikke vite, orskar ikke vite, putt vi det her, er du avvidande. Men her du altså hørsta. Hetta stendur altså skrivet her, og hatt ikke ønsamalt, tog at, hvis vi får atter til Timotheusarbrøvene, hvis jeg kan finne det her, så stendur her i 4 Timotheus 2, fra 11. Bare for å knyta til sammen, hva mest at her han skriver til Korintmønene, at kvinner skulle tie mønene, at ikke kvinner lov til å tale, men det være kvirre, og vil lære noe, så skal han spørre sin mann hjemme, hva det her? Er det til at bare så du sussa av? Er det til at du sussa med å møte hver, som stendur i omkring norskun bibelleksikon? Så han har bagatelliseret det. Nei, det som Guds ord sier til mennene i Korint, det samme som Paulus sier i 4 brev til Timotheus her, at han gjør ikke kvinner lov til å tale, eller tilrenne myndelag av mannen. Essensen er det samme. Du skal lete Guds ord supplere hvert annet, og tøye hvert annet, så som det blir til en høyld. Hette det som det månast vi. Ikke færre dom og løyde i bibelleksikonen, halte innenfor Guds ord. Det det som Gud har givet der. Men kunne skriva bøker og lærebøker og leksikoner og alt det her. Og ta kunne være inspireret av Satan. Det er litt tøysje opp om Guds ord og tøye Guds ord, søyla til å gjøre noen mannamøyningar. Finn det av Guds møyning, og lær å tale henne. 4 Timotheus 2, 11 og 18. La kvinnorna lære og kvirre. Vi alle er undergivne. Vil det lære noe, så lett å spørre sine menn hjemme, lett det kjenne seg plass, lett det lære og kvirre. Vi alle er undergivne. Men lov vi ikke kvinner at fralære. Han lovde ikke Paulus, apostelen, kallaver av Jesus Kristus, som skriver et fortrynger av Nye Testamentet. Han sier det, hans mening var, hette stender ikke bare til, hette var hans mening. God sier for godt akkurat det i Guds ord. Hette er vers i Bibelen, hette er vers i Nye Testamentet, hette stender i Hirabraven, 4 Timotheus. Og det som apostelvarsherre Jesus Krist skriver i en Hirabraven til Timotheus, det var ikke bare så som han sa og tar det sunnamiddelen. Hatt var Paulus mening, og hatt var at det skal tøyast hatt 2000 år siden. Nei! Hatt Guds lære og Guds mening. Du en lærer av Bibelen, så skal du lære det som stendur skriva og Guds ord, ikke for at dansa rundt om. Men lov ikke kvinner av fralæra, eller tilrenne myndelag i mannen om, hun hever det ikke. Du stendet at tilrenne myndelag.
kradda seg, til rena seg. Hon hever det ikke. Og at lære ånder og i Guds navne, og Jesu navn, og i møgnøytene, til et myndeløyga plass. Du stender vi rauret, du styrer at lære skautene. Og taler du ikke så som skriva stendur, det stender, eller ikke Jakob det stender, om einhver med vår tale, ta taljan som og raklar Guds. Talar onkur, så skal han tala så som Guds ord talar. Annars talar han ikke for god. Men jeg lar vi ikke kvinner og fralære eller tilrena myndeløg over mannen, men jeg vil kvirre. Atter her, vil kvirre. Der skal hatt munn, der skal være tøgn, kjenne seg plass. Hatt det samme! Men jeg vil kvirre. Kvoi? Til at Adam var fyrst mynd av vår søyan Eva. Han tykker skapene ræfylgjene som fyrste grunn. Og hatt det jo at du rekker litt. Adam var fyrst mynd av vår. God skapte mann og søyne mynd, så tar nekker det her, eller en tøy var gingen, at det var ikke godt, han var ønsmatter. Jeg vil skape noen hjelp. Ikke noe med hjelp. En hjelp som hørsel i hånden. An help meet for him. M-E-E-T. Det ikke det samme som a helpmate. Som jeg vil si. Det hadde 2 år. An help meet for him. M-E-E-T merker som høskar hånden. Hørselig. Adam var fyrst mynd av søyan Eva, hadde fyrsta grunn, for han ikke løyver Eva å røyse opp og tilrenne myndelag og lære Adam. Hadde hvordan apostel vår Herre Jesus Krist lærte, og hadde det som han skriver i, og hadde det som gode var korst, og svitt år, og de vanvira det. Og så sier han, så ser man til grunn nummer 2, hvor han ikke løyver Evon at tale i kyrkjene. Og Adam var ikke daravur. Adam var ikke daravur. Eva var dara. Armen kom og dara i Evo, hon var dara. Hon fett fyrst. Og så lokka i hon mannen. Det skulle han ikke ha løft henne. Han skulle ha fyllt gode. Men kvinnan var dara og var i misgjørende. Så tar syndafall i hendet og var det først og fremst av kvinnan fell. Ja, så sitter man kjærna ved røyre. Så lyfter man ikke fyrir tøyaranda noen som vil heva kona ved røyre. Man talar Guds ord. Men hon skal være frelst i bandsføying til halde fram og i trygg og velvild og høylaløyga vi hausemme. Hon skal være frelst i bandsføying til halde fram og i trygg. Halda fram. Til halda fram. Fortsetta og i trygg. Være standande. Ikke til at nå det øyne for frelst der. Og nå har vi trygt oss om billettene til himmels. Nå kan alt gjøre det samme. Nei, du måtte halda fram. Og i trygg og velvild og høylaløyga vi hausemme. Da vi nå har vi etablera lærerne. Vi kan også etablera til hvert en Guds krøv til en biskop. Og en biskop det som vi kallar en pastorer. Det en som har hakste omsjøen og en stedbundar manngjøyt. Og Peter skriver også om hyrar og iverhyrar og iverhyran. At man kan også søtja sånn på at
hvis det en større menighet, og til en hyre, men så en eldre med som før var hyre, eller til et eldste råd, men to er hyren allikevel. Hyren altså pastoren, ja. Så sånn men du en løyere, eller har vært en løyere, og rådgjøver enn og i tog embeten og i understepen av menighet, så kan du kallas den sluker. 4 Timotheus 3, fra vers 8. Hette en sånn framsøgn. Om mævur trøye biskopsembete, ta tråar han gav en gjerning. Så hyren en mævur forstatt her. En biskopur må ta være avlastande. Einar kono mævur, arvætjen, driveligur av gaun abbore, givin til gestablutnis, skikka av læra, eller skikka av fralæra, ikkje givin til voin, angens låare, ikkje gradir etter vinninge, men tålmauir, ikkje klandersvatte, ikkje aggendar samur. Ein og stjøtnar vel sunnen egna huse, så Guds ord lærer okkur det, at mæveren stjøtnar husen. Hevande sunne bøten og i undergivne vi ætlum sauma. Han skal hava sunne bøten og i undergivne. De skulle kjenna sitt plass. De skulle akta mannen, pappan. Tog at om mævor vet ikke hvordan stjøtna øyer sunne egna huset. Hvordan skal han ta teka seg av kyrkjegods? Om mævor ikke var hvordan stjøtna sunne egna huset, hvordan skal han så kunne teka seg av kyrkjegods? Han, mævoren, tala Guds ord ikke rettelig grått. Ikke en nøy omventur, at ikke han vil lytter opp vid dramblæti og fatle inn i fordøming djevelsins. Her trett må han hava godt ommeld av tøymon for utan. At ikke han fatle inn i vannæro og snerro djevelsins. Lukaløys må degnane vera virilir, degnane til kyrkjulis, eller kyrkju til samkommentanarar, ungdomspastorer, eller folk som hjelper til, evangelister og andre som knytter et menigheden, ja? Det er ikke en som leser utgangsbøn, som det her vi ser stående i folkekirkene. Det er nekke mer enn det. Vi er virkelig ikke tvoi tungutter, ikke givne til nek voin, ikke gradger etter skitt noen vinninge. Og halda løndar det om troarinnar og røynar samvisko. Og let hesar òsnen fyrst vera røyndar. Så igjen let har bruka degna embete om tar vire funner avlastande. Enta såløys mot tåra koner vera vireligar. Nu til man til tåra koner tja degna noen. Koner tja snir samkommet eller kyrkjo tænaren ter skulle være virligere, men så er det ikke undalt at alt hit vært hos om kalkjen, tøyr, skulle være virligere, og alt det her. Og så vil vi lese om biskopen, at han skal standa vel for sin egen huset, og han skal være så han, ta troar han og gå en gjerning. Selv om det ikke stender bøgnløs om hvordan hans kona skal være her, så er det pura grått at Guds år setter som fram som treit og lærer. Det er menn som gjør det her. Ta det så kobler det til sammen vi. 4 Timotheus 2 som vi løser akkurat i Janne. At Paulus gjør ikke kvinner en gang lov til å lære om mannhøytene.
Og fyrir grunn fyrstan ikke lov til at tala, men det skulle teia. Så er det ratteliga grått. Altså, heter det total patriarki. Og det kan du si om hva du vil. Bibelen er total patriarkisk. Og det tåler dere samtidig ikke. Hun kan bare røye renna. Enda såler som mottara koner vera vireligar, ikke bektalarar, edrueligar, tryggvar i ötlun tinkun. Sagt du, vi fylgjer ikke tøyarandanen. Her er måneren. Fylgjer du tøyarandanen, eller fylgjer du Guds anda? Og som vi lauser i 4:1 Johanne, at han som ikke vil virkjenne dette, han er først ikke andligur eller profeter. Og tog vil løsning si at det er bare fram at tøyr som kallar seg lærarar i Guds møgnjøyd, som sier seg lærer under Jesus, men ikke lærer hans år. Men dansar rundt og lomta. Og som for 20 år så gjerne var i lintene og helt 5 firelestrar og 5 person. Øyene og koner ikke være lærarar i møgnjøydene. Han setter fram som en spurning, sagt du, at det akkurat, jeg hørte det at det ble lyst hva skulle komme, ja, men Bibelen sier at det ikke skulle være. Og her kommer det med fram, og han hadde 5 firelestere om det nå ikke skulle være. Så selv overskriften, selv høyt av firelesteren sier meg til, hadde en helvetes falslærare. Han tør ikke bare sier bare tør ikke sier hva han stendur, og jeg lurte etter medan jeg arbeidet ta. Etter morgen 20 år siden, etter var kanskje i 12-13 her løy, at jeg kan Zakariasen, helt tar fyrlesteren her, og han danser rundt om til han kom omgant høy inn til tjattene. Jeg lærer til som Bibelen klart lærer. Og i 5 parten. Så hva dreier han seg 5 parter om? Er det noe så? Hva var første spurningen til Satan? Hever god noe sagt? Ja, hever god noe sagt? Så det kommer armeren. Hæsen, helvetes armeren! Jeg kan Zakariasen! Og snikkeland gjennom til Guds folk i fargen. Hever god noe sagt? Lærer Bibelen noe verilighet her? Er det noe så farligt? Ja, det Du vart kvartje andaligur, etter profetor. Og så elskar alt falskjanda mannen. Og han var elskar av heimsensbøtnen og Guds møgnjøyd. Skal man ha en uttalelse som alt kunne fordøye, så spyr man han. Ja, og så hever han, du veist, han vil svalt akkurat her, blampavur, og ja, tåsa som en blamparbatist. Du kan ta akler her, du! Og der tåla ikkje Guds års grøyulæru. Tøyaranden og samfellet stikk med disen her, og tar ikke det. Tøy det kanskje andal det profeter. Han som ikke tåler det her, at Guds år lærer det her, og at det bøyene til herren, og Guds år sier til at han som ikke vil virkjenne at han kanskje andal det profeter, men så hikker du etter
samfellanen og hva ble vi nå lærter av skolan og i Amerika og i England altså i høgt lærter. Du lærter til at lære møte Guds åre. Så mye for din lærdomme. Jekvann, djevelshødd, Zakariasen. Ein morgenen kort til arbeids. Det frieste man kan hava fra til havast alt lintena, det varst. Så sitter Jekvann Devilshøyd Zakariasen og Simon Absalonsen. Og tås om Anna Johannes brev. Vers 8. Hinn eldste til henne utvalgte fru og henne er bøtt. Hinn eldste tilsjående Johannes. Han skriver et brev, hver møgnet at det kan være løyka mykje. Lett å kunne finne det og kan granska søvna og dødt. Om det var Efesus eller Kolossu eller anker andre møgnet til løyka fort. Hva lærer Guds ord? Hinn eldste til henne utvalgte fru og henne er bøtten. Hva så henne fruan? Til kyrkjan? Paulus er åpenbart kjent denne kyrkjan, han skriver et brev, han sendt det til øynet lærer kyrkjo, eller til alle kyrkjene. Alt er så likam. Det er det for okkon, som leser Guds ord i det. Og henne er bøtten, hver er det? Det er bøtten i tjahelse kyrkjene. Det som er blevet frelst og i kyrkjene. Hvert sniklast og hvert spår Jekvann Zakariasen opp, bant for å åpne en mikrofon, at det er nekver som lærer til at hendan fruan er veri ein kanskje pastorer, men alle for en som løyande og i møgnheten er. Hvordan kunne hun det? Hvordan kunne hun det? Ta i Guds ord klart etablerer til at hyrar, biskopar, eldstar og lærarar er alle menn. Og det er øynet at du sagt. Men så sniklas du rundt om det her, og at det kan, man vet ikke, at det er nekva som halter til, nekva bøker, nekva leksikoner, bla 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 bla, sier det her. Og det er det som han sier. Og han leter det bare litt så snær. Hver ande talar i jøgnande djevelen. Jeg tar sier det bare bort fram til Satan. Og at han er av Satan og taler for Satan, tar vi vita siden 2011. Ta i han vær ferjar om at her ta i Sodom anden byrja gjøre innras i fergen. Han kom så inn i 2012. Men så ble Jekvann Zakariasen spurtur. Altså, det ble en sånn gøl om at her anker er sagt nere i Ebenezer i havn at torfer ikke, og han rådde anken affæra til en sånn konserten av Elton John og en åpenløsjon reivara. Så ble Jekvann Zakariasen spurtur, og han ser av folk, altså, og han var løyer da i luftene. De hadde sånne fordømmer, altså, som at her, altså, de sa ikke, de er til å fære. Stender han fram som en sånn tilsynelatende feilafrøyer pastorer. Her som djevelen vil alt i mun pastorer. Det kan jeg si der. Altså, det er så verre enn så. Og jeg hadde lært han lære meg nækka som helst.
Djevelen kjemur som ein ljusangel. Tog det ikke mye ting om hans tjenere ombrøyda seg til apostlar Krists. Hans tjenere, hvers tjenere? Djevelsens tjenere. Og at høyre Jakob Zakarias han sita morgon atna morgon og så fra vers 8 til 5 det te og te og fra 6 til 14 te og te og så du varst. Hatt sånn som du lærer å gjøre av teologiskolen, men du har ikke bottenen i ordan for tog. Du har ikke sånn andalig eller profeter for tog. Om du har klippet til sunter, og her sier han til og til, og ja, hatt her må jeg ikke si. Hatt må jeg ikke si. Du hatt så blir vi kommet i ringelig hos. Men det stender her. Men ta i øyne for å gjøre 5 parter om et evne, så danser rundt om det. Og så lett det henge i leisere luft, som en spørninger, ta i Guds ord klart, lærer, pura grøyt, hvordan disse tingene å gjøre. Enn ta i hele brøvene. Sær du, ta i seg hele brøvene, så det 3 brøv i Nya Testamentet, 4 Timotheus, 17 Timotheus og Tidsar brev. De skrivet av apostlet vår Herre Jesus Krist til en hyra. Det vil si at apostelen under Guds ande, Guds ande taler i Paulus. Han har skrivet her, og det kommer til Timotheus, for han skulle vite hva han skulle gjøre. Det vil si at du her i det, og du vil vite hvordan Gud vil at tingene skulle være, så det ikke langt borte fra den egen enn til at du her. Du her, og en større armøyne ut i fargen, så burde du doa 4 Timotheus og 17 Timotheus og Tidsar brev 8 natt. Du burde ha lest det 200 ferier, og lagt det etter at akta alt. I stedet for så danser han rundt om og leitar etter plasson og en luttlån her som det stender fru og han bøten. Fru en kona. Ja, så kan det godt være at man vet ikke, så nek vil halta at hatta kan være at hyren i hessar møgnet det vil en kona. Guds ord sier at koner skulle tia. Og Guds ord setter treitene for kan være biskoper og degnor og lærere og alt det her. Det er alt menn. Og Paulus gav ikke kvinner lov at lære, eller fralære, men å være undergivende. Så legger du de klare av 22 tingene sammen som ikke til at diskutera, så det hele rattelige skåthelt og fast og avgjørst. Det er ikke kommet etter. Ja, ikke utan du en helvetes svigerprofeter. Og så her var det en mann som det altså ikke opp til. Hvor pastoren i Førjun? Hvor Førja Billy Graham? Jakob Zakariasen. Han tåsar som en katolsk prester. Han andar. Og så han hettler høtte så sånn her. Og han teker en særlig ting, og så spiller han clown for der. Og så sier han akkurat det som han sier, det alt så snikker seg med å snittra til akkurat og du skal høre at det er særlig her han kan ikke ta seg ved sin egen rødt hatt ikke røtten til en mann men hatt røtten til en raffineret som er vært i kjøkkenen pipelinen her til baptisten at skal det være et okkara slag så skal det være akkurat såles nær annars stod det ikke til nekka som helst
Jeg begynner å si der, hvordan ber det til at ingen av apostelen var Herre Jesus Kristus var lærtur? Og tar løyt av helt ikke etter lærtur mannen, men etter trygg var mannen. Og tar så Polykarp fikk øyn til å fylke seg her, så var Ireneus, så var han helt ikke lærtur. Men han sendte han ut til Europa, og han ble pastorer i Lyons, og i Frankrike. Og lærtur. Hvert var han lærtur? Han var lærtur Guds økta. Han var lærtur Guds år, ikke rundt om Guds år, lukka som, hvordan skal du tolka Guds år? Nei, Guds år. Og folk alltid det var så øyla snedt da man skal djeva en bibel ut. Det bæra, er det bæra Guds år her? Ja, hva annet helt du bibelen å være? Kan du ikke hava notater, kan du ikke hava så pett i under her hvordan dette skal forstandast? Nei. Det kan Guds ande lære det. Du skal lære det Guds år, og elska det, og lesa det. Det er det som jeg har lagt meg etter, det er det som jeg har elsket siden 15 år. Jeg gikk i skole i Reykjavik fra 93 til 95. Jeg brukte nesten alle mine frøytid i kammeren her som jeg stedet lese om mine bøybel. Og i tøyma av som kvalte. Då är det alltså Bibeln älskar ju, Bibeln vill de känna och öja och fylja och älska. Halleluja. Så nu har vi simpelthen forklarat det här. Det ötaste i vad jag kan säga så. Ja men alltså när är fullkommen, han släcker fullkommen. Og mennesker så bort at de løyta seg alltid etter en mann er samlet seg og fylgja en mann. Så hadde de fullstendig blåst. De skulle fylgja Jesus. Ikke en mann som lærte kunne møte Guds åre. Og han klovner. Altså han en jackaskorstur. Han spiller komedie, han gjør seg til. Han tilgjørter. Og hva det nesten alle baptister tilgjørter? Det undrar meg størlige. Södna Korint. Södna Korint 11. Fra Tutsjo. Som sannløgje Krist ui mer, skal ongin stegga mer i hese rausan og i omravnen av Akaio. Kvoi til at jeg ikke elsker dikkun, nå god veit. Men det som jeg gjør, det vil jeg gjøre, at jeg kan avskjere tilevne fra tøymen som tråa tilevne. Til desse at ui tusen der rausa seg her, med at har vært funnet just og så vidt. Det var det som her som kom inn her og ville hevda seg og rausa seg, og hevja seg opp. Du slutjer falskir apostlar. Du tar var ikke sanner apostlar. Det var falskir. Tar betalt ikke prysen. Tar var ikke kallar og utsender av Jesus sjálvun. Falskir apostlar, svigafullir verskamenn. Svigafullir verskamenn. Som ombrøyta seg til apostlar Krists. Tar spela.
tar ombrøyda seg, tar teka nekko på seg, det påtidje. Så sier han, og han ikke underøy, til Satan sjálvur ombrøydist til ljøsangel. Satan sjálvur ombrøydist til en ljøsangel. Ta spiller han komedie. Og ta fer han til a lust etter seg, ta fer han til a fylgja seg, men vi lauton, og vi tøvnaleie, og vi en avison, til alt utvarstes, men det som han djever der, det som han løyde til, det som han ferdig a gauteka, det som han ferdig a halte alltid leie, det som han ferdig a læra det, det møte Guds åre. Og i møte Guds åre, altså, og så løsner, og så du, hatt selv definisjonen av hva det å være en fariseer. Folk kaller det her, du tror det som fariseer. Du legger det så rævlig etter bøkstavnen. Det ikke å være en fariseer. At elska Guds åre vil jeg halda til at det kallas Guds øte. En fariseer til en som gjør lover og regler rundt etter, men som sier seg være stande og til røtte posisjonene, men som ikke Men som ferdig til å halda manna på, som Jesus sier i Markus 6, at til læra, som Guds lærer, bøyen av mannen, og til gjøre Guds år av ångare virkene. Da gjør du Guds år av gildot, og settes ut egna i stegen. Det var fariseerne. Så her det fariseerne. En fariseer ikke en som lærer Guds år rett. Det en sanne profeter. Og ikke underøy til Satan sjálfur ombrøydes til ljøsangel. Tøy det ikke mykje ting hansara tænarar. Hva det tøy? Det tøy som han omtår seg i vers 13, han tog seg falske apostlar, svikafulla verskamenn, som var i middelgods folk som søkte etter å hevda seg, men som ikke var. Som ikke høtte den andalige kappan av Kristus sjálvun, og fra Kristus sjálvun. Som ikke var kallar og sender av Kristus sjálvun. Som ikke stau i Kristi rum og sted, eller som rette lærere under Kristi helter, vil jeg helter sige, ikke Kristi sted, og ikke stender, og jo. Vi anminner til under Kristi sted, det stender, men det som han sier, han tilkjent til at Kristus. Men det han sier vekkene, det sånn at det skal skiljast. At han må jo lukka forklare. Tog det ikke mye ting han sier at tænare er også være ombrøyter, som tænare rettvusenar. Tar ombrøyda seg og tidjast vera rettvusestænare. Hvers ende skal være ettertår av verskun. Hever du i Jesu navne og som en som er halda på Jesus, finner ikke alt folk ta i det stå på spil, halda til vi sånn reivaraskapen og sånn lebboskapen, at det ikke en så rævelig synd som vi alltid har hildet. Altså, den hakste meveren, og førja Billy Graham, han sier etter finnast ordan. Ok, så først du gjørsten i at åpnast fyrsten her. Og så genga 20 år, og så alt, høyla alt, spilt. Tøyn helvete sviga profeter. Jeg kan sige greia seg. Tøyn helvete sviga profeter.
Markus 6 fra 5. Ta spurte fariseerne, og tar skriftlærde han. Hvor geng ikke tunne tænarer etter sige tar eldre? Hvor halte det ikke sien? Tar ikke omsorgen for Guds vilja, Guds bovun. Hva god har sagt? Nei, det sieren. Tar eldre. Men etta brei vi utvåven hånden. Han sverre og sier vi tar. Vel hever Esaias profetera omtikon hyklarar, som skriva stendur. Hetta folk med vusunun varrun, men tar hjärsta fjarst fra mer. Det folk med vusunun varrun. Det spelar, men tar hjärsta verskjær. Men til fannuides tilby at hei med ta dei fralæra 4 doktriner bøyene til mannen. Og i stedet for, eller som om det er Guds læra, som om det er Guds doktrina, så læra der, men det det som leksikonen sier. Guds ord taler grøtt, pura utvoi, tøyot, men man tål det ikke. Tøy er til slika profeter. Tøy er til ikke andligur. Tøy er til ikke Guds profeter. Og hatt ikke bare i okkara samtid, hatt var åpenbart òsne da Paulus skriver det her til korintmanna. Jeg vil anker ikke gautekka det her, da er han kvar ikke andligur eller profeter. Tøy hatta ger mon og hatta krever til at du erst betre mevor enn Adam som fell. Ikke til at du ikke hever til fallende natur, men jeg sier betre mevor i tannforstand at du ikke som Adam, at du luster etter Evo og glemmer hva Gud har sagt og fært etter henne. Vi talter, hon er ferdig fyllt Satan, du fyllt henne og hon fyllt Satan, du ferdig et ødel ut av brøya vi. Nei. Du varst heter bøyene ikke herren. Ok. Ja, herren overast i min hjärsta. Han konkur i min hjärsta. Og kone faktisk skal bare kjenne seg plass under mer. Det er det som Gud sier mer. Så er du en sann profeter. Så er du en sann profeter til Nya Testamentet, til å være en Jesus Kristi tænare. Og at det vil ikke lært av noen skola. At det først ikke av noen skola. At det først fra God i sjalvun. Tog jeg tid leggja til viks Guds bo og halda manna si. Til leggja til viks Guds grøy og talo og i hirabrøvnen. Hos som møgnjøden skal skipast. Og så halda ditt manna si. Det som de ble lært i Anglande og USA. Og babsa til i skola. Det som du lærte skjei og ble først en blomp i halsen. Og fikk det seg egen i her. Og først oppfører det som en klovner. Jeg synes ikke det her. Jeg har sett det og i året og jeg vil ikke annet se. Det er til legget til viks Guds bo og halda manna seg. Jeg legger ikke oi hvordan jeg menn jeg var skrivet. Jeg har 20 leksikoner og alle lærer det samme. Jeg vet hva jeg lærer oss ned helvetes teologi seminarien. Jeg sier helvetes, til jeg visste ikke kunne lære Guds ord så som det taler. Så er det ikke jeg gode. King James Bibelen, vart det som alltid er av skola, og som livet av skola, og bare læra. Tar vi kalla av en som scholars. Det vil si at hva skal scholar er, til en lærter. Og som bare ligger ikke skola alt sitt liv,
og som blir lærere, og lærere, og tar tål ikke, sannlagen blir for uinteressanter, altså tar vilja rundt om og lære seg falkalufsfrøye, og frøyer, og så føra det inn i Guds år, og løse det opp, og så sånn at egentlig, kappas det av. Nei, Guds år måtte jo det som han sier. Hva er det du tar tant? Hva er det du taler fire? Jeg var en djevels høyt Zakariasen. Du er taler fire fjermann! Og Simon Absalonsen, du kan slå ikke vende om. Tusen ganger snattar at han har reiven i Østens helvete svigerbrøten. Helt det sånn jeg av noen. Jeg kan Zakariasen, hva helt du nå, Markon, altså? Tittlegg etter viks Guds på og halda manna si. Hva må Bjørst det sier? Så som tvaingsna bikuren og grøyten og mange andre tøylig ting gjerra dit. Og han sier vi tar fullvel vreka til Guds på. Vi kunne si oss til Guds år. Sier du, det ikke så løs at i Nødja Testamentet vi lauleis og vi tar ikke på å finne om neka som helst og vi kunne gjøre akkurat som vi selv finner for godt. Det ikke så. Selv vi ikke under, vi ikke lauar trealer, så har vi den herra. Og han har givet oss et år, og som vi sier, du hyre, så god givet deg troi brøv og i Nødja Testamentet just til tøyn. Og du elskar det slett ikke. Du danser rundt om det. Ja, så du hyre! Det er det som sier til gården. Jeg kan Zakariasen ikke hyre og Guds møgnjøyd. Lengt fra tøy. Og først du innan heimasynet til løvdene, så sørst du mannfolk, konefolk. Hette større. Etla løyere pære. Så kan tala Guds ord ikke. Hver hyren? Hver elstor? Hver lærare? Da skulle alle være menn. Hvis du overhøver nekra respekt for Guds ord, hever du ikke det. Så si akkurat som at du ikke hever det. Det er det som er du ikke for at du får falske. Det er som mennene hever ikke respekt for Guds ord. Tar tjena ikke Jesus for Jesu Kristi skuld. Tar tjena der og Jesu navne, men vegna falske, fire falske, av falskens vois. Og det er selv definisjonen av en svikaprofete. Og tøy vera alle hans framgangsmåte, alt stinkar, quit the bullshit, altså. Kvitta seg laudenar her, og bliv arteligur. Og han sier vi tar fullvel vreka til Guds bå, at de med halda til hver egna si. Tar vreka Guds bå, gjøre Guds år av ångare virst, så er det ikke en tænare i årsins. Skal det være en tænare i Jesus, så er det en tænare i årsins, så er det en tænare av Guds åre. Det er nøytestamentlige definisjonen av en nøytestamentlig profeter. Og i grunnene, først og fremst, er han sier om du er en talare, lærare, eller du vittner, eller noe som helst. Det er han som taler, han taler så som Guds ord taler.
Ha? Sjur, altså, du spelar korten så illa gau. Altså. Nu er du atter skiti dansing gau. Nu er du atter til for suttlade. Sagt du, tills bara suttja her, og her misti han atter, nei, jeg har ikke mist nekka som helst. Jeg sier akkurat det som jeg mener, og mener akkurat det som jeg sier, og sier det akkurat som det skal sies. Tverte mer eller minne. Oi, ja. Ja. Hei? Altså. Ja, så løsner trykk vi ikke Paulus vær. Paulus var rettelig ravur. Det stender enn til å skriva. Han var kraftfører. Rude stendte øynesten. Ja. Halleluja. Om ein forteller til taler han så som Guds ord. Ja. Halleluja. Ja. Kommer ikke rata på nu. Også blevet halvt blindur, altså, til egen helt rævlen av kværen som står her. Jeg rett lyser sånn jeg. Så du alt skal røynast vid Guds åre. Paulus taler her for Thessaloniko og brøverne i la falsk Thessaloniko og tar for heim og kanna og daglig om seg tingene var så, og så møttes der atter nesta kvile det. Nesta sabbat. Og det stender til at tar for mer edelier enn ærer. Tar være røster for å gjøre det. Og alt som jeg vil si at rett til til at ta i Guds år lærer klart og ting. Og til så iva til. Vi ytre røddun, ytre kjeldun. Jeg lær ikke kvør at Moody, Billy Graham, du kan nevna 22 sluk år, David Livingstone, altså det lukka kyrkjefedrarna og alt.
tar trumfa ikke skriva stendur om du så finner der 500 vid som mening. Guds ord trumfa der atlar. Og det som vi sier der til er at Jekvan Zakariasen hverst profeter, han er ikke engang andligur. Han er andaligur. Og han taler og i Guds, eller fyrir Jesus, du veist. Men, djever han der trygg var Guds ord. Djever han der trygg av Guds ord? Nei. Det er ikke sånn at du vil sånn styrst og akkurat det som stender her, det er det. Nei. Sjalt om det er så grått, hentan læreren 4:11, 4:14, 4:8, 4 Timotheus 2, 11-14, 4 Timotheus 3, 8-6, Titus brev 8, og bla bla bla. Jeg har funnet tjei brot som lærer til. Guds løsla alt menn, fra byrjan til enda. Og det er så vel og grundig etableret at dodon nekka som helst i Bibelen. Så er du sett det. Men det er han ikke sett. Eller han har sett det, men vil ikke sett det. Tror jeg at, når det er kostum for nek, skulle han tala så som Guds ord talar, så er han veldig en sann profet forresten, og andalir. Men skulle han gjørst det, så miste han for at luften ur ballonene, og så ble han ikke større måned, eller større karriere, eller nekka som helst. Hva er det så haft? Når han har bare haft Guds ord og holdt i andan etter. Og kanskje en stump av en måned. Det er ikke vært noe særlig. Det er ikke vært noe som man kan leve av. Så det er man ikke for å løse seg. At det er definisjonen av en svika profeter. Så jeg har sagt det sann, og det blir jo ikke en skylda for det. Det er ikke nok til å si at det er ikke så vel.